presset Gerhardsen selv på for å få ta over, eller ble han selv presset? Han presset ikke på. Det, men jeg kan jo si nå, han var jo aldri skjul på at han mente at det var på tide at det ble en forandring. Og han var jo ikke skjul på at han var beredt til å ta jobben hvis det ble nødvendig. Og det sier han jo selv også i disse samtalene med Torp. Du bør gå. Og det er ikke lett for meg å si det, for jeg vet jo at det er meg som må ta over etter det.